Det er et langt navn som har forårsaket mang en forvirring på en mange norske skoler. Og vi skal i dag nå starte med Botus, som er et consulting, training og service-selskap, hvis vi sier det på meg. En rask selskapspresentasjon. Hvem er Botus? Vi er et konsulentselskap, et konsulent- og opplæringsselskap, som ble grunnlagt i 1998, og som tilbyr fullstendige tjenester og innen opplæring og faglig utvikling av arbeidstakere. De hjelper også til med å finne ansettelse til dem som enda ikke har arbeid. De er et selskap som har vært i rask vekst og fortsetter å raske vekst, og vokser raskt. Og basert på erfaring vil de nå utvikle sine, eller hva skal man si, slå ut mot det norske og europeiske markedet, så vokser de enda mer. De hjelper arbeidsgivere med å finne, eller inn med faglig utvikling av personvern, og individuelle kunder vil oppgradere nivå for faglig kompetanse, altså arbeid. Våre kompetanser, eller deres kompetanser, å være faglige rådgivere og trenere som har flere års erfaring innen sitt yrke. De har referanser fra våre kunder, altså deres referanser fra kunder er en bekreftelse på det nivået av hva de kan levere. De er i bestandig utvikling, og deres konsulenter og trenere i Botus Consulting Training Services har alle nødvendige sertifikater og deler på seminarer som aktualiserer diverse faglige kunnskaper som de måtte trene. Botus Consulting Training Services disponerer av tester, lisenser og sertifikater som er nødvendige for å drive din virksomhet og drive de tjenester Botus kan tilby. De har de følgende. De er status som privat utdanningsinstitusjon i og etter og videreutdanning. Status som norsk opplæringssenter. Vi har test på opplæringsvilkår i operatørkurs utstedt av IMBIGS. Det er for dere som er litt nye med å drive handel med Polen, så er det veldig vanlig at man har litt lange titler på organisasjoner. Så det er Polske instituttet for mekanisering av byggverk og gruvedrift. Vi har test på opplæringsvilkår etter UDT, DCE5, sertifikat utstedt av teknisk tilsyn og tekniske tilsyn etter europeiske normer. Vi har test på opplæringsvilkår fra TUD Rheinland. De er innskrevet i registret for bedrifter som organiserer sjåførkurs. Innskrevet i registret som organiserer ADR-kurs. De er innskrevet i det polske registret for utdanningsinstitusjoner. De mottar akkreditering og kan tilby akkreditering av skolekontoret. Og sertifikat fra sysselsettingskontoret. Deres misjon er å tilby fullstendige tjenester for selskap og personer, og skape langvarige partnersrelasjoner med kundene sine, og drive virksomhet i samsvar med partnernes ønsker, og møte ikke minst kunders behov og forventninger. Deres verdier er innovasjon, respekt, utvikling og ansvar. De er medlem av den polske foreningen for transport, energi, mekanisering av byggverk og arbeidervern, en forening for opplæringssenter som organiserer maskinbrukerkurs. De holder til i det sør-østlige Polen. Vi ser her. I Częstochowa. Vi er base i Częstochowa. Og det her er da tilbudene som vi kan tilby dere i som er interessert. Opplæring for selskaper og personer. Forberedelse og gjennomføring av kurs. Og rekruttering og megling i sysselsetting. De tilbyr polske kurs og opplæring, innoperatør og vedlikehold av gaffeltjekk, operatør av maskiner for bygg og vedlikehold, operatør for vedlikehold og teleskoptrekk, personal, altså personløftere, løftekraner, heisekraner, maskiner for bygg, operatører av maskiner for veiarbeidere, montører og stillasarbeidere, sjåfører og person og godstransport, Superior Energy Performance, SEP, sveisekurs, byggfagopplæring, arbeid i bygde, og HMS.
prosjektene, de utfører prosjekter som finansiert av egen fullstendig forberedelse av arbeidet for å jobbe, for å jobbe i utlandet. Prosjektene, så i prosjektet inneholder organisering av, opplæring av deltakere for kompetansebevis som kreves i EU og i Norge. Det inneholder at deltakere lærer seg språk, språket til det landet de skal jobbe i, at deltakerne får fullstendig hjelp i å få kjenne krav og vilkår for å bli ansatt. At, ikke minst at deltakerne som er med, da, får en jobb. Ja. Norske kurs og opplæring. Vi kan tilby kurs og personløft i klasse A, B og C. Fallsikring, laserbyggerkurs, isolasjon av rør og utstyr. Dette er i henhold til Nordstok R004-standarden. De tilbyr overflatebehandling og beskyttende overflatebehandling i samsvar med Nordstok M501-standarden. Og HMS. Hot work. EU-stater, kurs da, de kan tilby kurs med attest fra TUV Rheinland til rocket check, mobile personløftere. alle kurs, opplæring og prøver holdes på polsk, altså til arbeidet. Utstedt sertifikater er i henhold til nåværende regler i Polen og andre medlemsstater. De er et bemanningsbyrå da, med aktivitetsområder innenfor bemanning, personlig rådgivning og faglig rådgivning. Og kan tilby tjenester innen rekruttering, database for personer, og har en database over personer som søker jobb eller opplæring. Og de har en database over kvalifiserte personer som er arbeidsledige eller står i fare for å miste sitt arbeid. De motvirker arbeidsledighet. De skaper et bilde og et renommé, altså et image, for en som søker jobb i utlandet. De tar seg av mekling i sysselsetting, rekruttering av personer for bemanningsbyråer i Polen og utlandet, personlig rådgivning for selskap, og det å hjelpe bedrifter å skape optimalisert personalpolitikk. Til kunder interesserte i å finne flinke arbeidere garanterer de å gjennomføre en fullstendig rekrutteringsprosess og velge ut personer med riktig faglig bakgrunn. De sørger for å bedre manglende personlige kvalifikasjoner ved å gjennomføre nødvendig kurs og opplæring, og kompletterer nødvendig dokumentasjon for personer som søker jobb. De hjelper også arbeidstakere i å finne ønsket og tilfredsstillende jobb, altså den ønskede karriere. Og dette her er disse av et selskap som har samarbeidet med Botus. Og med det takker Botus for oppmerksomheten, og retter da ordet til dere hvis dere vil dere ha noen spørsmål til Botus. Vi kan kanskje invitere. Ja, nå har vi noe. Ja, jeg har bare hørt på hvordan de sminskene er i hele dag. Pani się pyta, gdzie są reprezentanci Botusu? Rozumiem, że to są Państwo. Ja skieruję o inwitera reprezentantne for Botus. Kanskje her foran, for å snakke litt. For at alle får se BMRPM. Hvem kan vi snakke med litt senere? Dzień dobry Państwu. Nazywam się Grzegorz Bogacki. Ja, Grzegorz Bogacki. Jestem dyrektorem. Pani dyrektorem. Botus. I Botus. Towarzyszy mi pani Barbara Wiatr. Barbara Wiatr, Ania. Dyrektor koordynacji. Koordynacyjningsdirektor. I słucham pytania. O, er det noe spørsmål til Helen? Teraz nie ma jakich pytań, również to można się jeszcze chwilkę zastanowić i później takowe pytania zadać podczas przerwy. Jesteśmy do Państwa dyspozycji. Zapraszamy do rozmowy. Wielkomy reprezentant. Dziękuję. Gaffeltrøk. Hvordan skal vi gjøre for Gaffeltrøk at vi godkjent i Norge?
papiery na na wózki widłowe. Nie są uznane w Norwegii. Znamy problem. Dzisiaj do tej problemu. Do tej pory była to ścieżka nostryfikacji polskiej. No, ale to nostryfikacja, jak było się na dokumenty. Słyszymy o tym, iż będzie ta ścieżka ograniczona w Norwegii. Vi hører nu, da dette kommer til å være en begrenset mulighet i Norge. W związku z dużą różnorodnością rodzajów prawnych. Det store tallet, det store forskjellige tallet med godkjenninger og kvalifiseringer. Norske inspekcija pracy była w dialogu z polskimi władzami w grudniu 2014. Norske arbeidstilsynet har vært i samtale med polske myndigheter. Przyjęto zasadę, iż będą od tego czasu przyjmowane do nostryfikacji, tylko wydawane przez polskie państwowe podmioty. Så det ble da vedtatt at statlig, at man kommer til å ta imot og akseptere dokumenter fra, fra statlige institusjoner i Polen. I Polsce Urząd Dozoru Technicznego. Altså, dozor. Ja, overvåkning. Så da fra den polske dozor. Urząd Dozoru Technicznego. Okay. Fra den polske overvåkningen av tekniske... Teknisk arbeid, teknisk utstyr. Które muszą być no, uznawane czy nostryfikowane przez władze norweskie. Co mówi nostryfikacja, to są one się, a w norskie są. Firma Botus podjęła starania. O. Botus har tatt til orde for. Certyfikacja ośrodka szkoleń. O, no a certyfikacja in... Unnskyld, jeg uttrykker det her. De har jobbet med å oppnå certifiseringer til skolering. Na terenie Norwegii. I Norge. Aby, podobnie jak w tej chwili podesty. I likhet med det de kan nå. I rusztowania. Ja. Mieć możliwość. Tatpermet. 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 Mieć możliwość wydania norweskiego prawa. Så at vi, altså Botus, også kan tilby disse norske kvalifiseringer. W perspektywie najbliższych kilku miesięcy. Og dette ser ut til å være noe vi kan gjøre innen de neste måneden. Kursy, które dotychczas prowadzimy i są zakończone norweskim uprawnieniem. O są fullföljes, norsk kvalifisering. Podesty ruchome. Podesty ruchome. Mobile pewne. Personalne doktora. I rusztowania. Lastyla. W tym już wydajemy norweskie uprawnienia. I kanale no tilby norskie, altså anerkjente norske kvalifikasjoner. Które były prezentowane w trakcie prezentacji, tutaj zademonstrowane. Problemem jest tłumaczenie norweskich materiałów szkolnych. Problemem jest oversetting norskie utdanningsmateriały, czyli bøker, lærebøker, over til polsk. To trwa. Det tar. Próbujemy za pomocą firmy Agerman Bergen. Og vi prøver å gjøre det gjennom firma Agerman Bergen. Wprowadzać jak najszybciej poszczególne rodzaje szkoleń. Og få inn disse forskjellige kursene. Niestety jest to jednak wąskie gardło, które ogranicza nam. Ale też te problemy są Natomiast myślę, że do perspektywy miesiąca maja, czerwca również wózki głowe, wózki teleskopowe będą szkolone. Det ser ut som til mai, så kommer det... Ja, det er skoppet på gattutdrag, så kommer det å være Muria, kursen i dette området, frem til mai. Dodatkovor også maskiner til robot utjemnik. Også med maskiner som jobber med jord og dyking. Er det andre spørsmål? Så skal jeg ikke stille pytania. Dobrze, to zachęcamy do kontaktu z firmą Botus, która uważamy jest bardzo interesująca.